Vinny. Senere. Men det kom. Gratulerer, mann. Åh, takk skal du ha. Se på ham. Du ser bra ut. Du ser trøtt ut, Vinny. Jeg er ikke jævla sliten. Faen, fuck, jeg har festet mye nå. Jesus. Du vet ikke hvordan det er, sant? Jeg har gjort det en par ganger. Du, jeg må bare si. Jeg vet at du ikke trengte å komme her i dag. Jeg bare setter pris på at du kom. Jeg gjør det. Ja, du. Det vet du hva? Det kommer til å bli fucking episk kveld, vet du. Meg og deg. Faen, så fint du kom, altså. Jeg kan ikke bli, Vinny. Mm? Du vet jeg ikke kan bli. Jeg er innom og sier gratulerer med dagen og gir deg den flasken. Ja. Ja, men det er det jeg mener. Sånn, så bare sett meg oss ned her. Ta med et par glass. Og så koser vi oss litt. Kom igjen, det er bursdagen min. Hva er det du har der? Meg? Satan, du var så stor den gangen også. Du skremte ved av meg. Du var så tynn og så spinkel og fucking patetisk. Der. Så var det var du som begynte å stjele? Hornbladene. Oh, yeah. Jeg så deg uredde, hoppet over det her, der kom tilbake igjen med 20 hornblader til meg. Til meg. Jeg har aldri sett deg så lykkelig. Det var da jeg kjente at du var mannen min. Du var nummer en. Du var der. Jeg var 13, Vinny. Til og med da forstod jeg. Jeg er fucking smart. Det er det jeg er. Vet du hva jeg synes er rart nå? At jeg er her. Her inne fremdeles i dette her faenskapet her, og du er på utsiden. Du bare gikk fra dette her, og gikk fra en jævla mye penger. Det gjorde du. Kanskje det, ja. Hva er det du har da? Ok, du har en flotte dame. Så et lite trehus på østsiden der. Dere tar sikkert buss frem og tilbake på jobben også. Du vet hvor mye jeg misunner deg det. Jeg ber deg om en siste liten tjeneste. Jeg er ferdig med det da, Vinny. Det er ikke sånn. Det er ikke sånn at det er gangsta bullshit opplegg. Nei, for det er jeg ferdig med. Det er ikke sånn. Det er veldig lite. Det er veldig enkelt. Og det skal ikke...
Hjalmar? Det veldig lite, og det veldig enkelt. Man ser noe fint. Og det skal skje I kveld. Da snur jeg. Skal du ha gjort verre tingene der? Så mye verre. Det var på bursdagen. Du skulle snu ryggen til meg, var det det? Jeg prøvde å gjøre ting ordentlig denne gang. Lagte middag. Dekte på. Snakket sammen. Og det helt fantastisk å ha det sånn. Det det. Det sant, du har liksom de sommerfuglene I magen og denne mageknipen og... Tiden står liksom stille. Det helt rart. Så ser jeg henne I øynene, og så ser jeg... ...ser jeg ingenting. Jeg trodde virkelig at denne gangen hadde jeg funnet det. Det var det ekte. Denne vakre. Rene. Tingen. Jeg forstår ikke hva jeg mener. Alle kvinner som jeg har møtt, så sa jeg det blikket.
den sidste tjenesten. I kveld. Ringer du sier. At du elsker meg. Du ser jævla ødelagt det. Tror du ikke jeg skjønner hvor ødelagt jeg er? Hæ? Var det kanskje derfor at jeg trenger å høre de ordene? Sier du det? Sier du de tre ordene som jeg har lyst til å høre? Ta oss og sier det. Kom igjen. Hjalmar, jeg lover deg, jeg er seriøs nå. Jeg elsker deg. Nei, nå ser du det ordentlig. Eller så skyter jeg deg, og jeg skyter ut denne fitt og de. Jeg elsker deg. Skjerp deg. Nei, prøv en gang til. Jeg elsker deg. Si det fra hjertet ditt! At du mener det! Jeg elsker deg. Jeg elsker deg. Unnskyld. Unnskyld, det var ikke meningen, jeg. Ja. Bare gå hjem. Bare gå nå. At jeg kom her i kveld, Vinny. Før alt dette pisset, var det jo deg og meg. Vinny. Selvfølgelig elsker jeg deg. Elsker deg, Vinny. Takk. Takk. Jeg elsker deg.
alle glade minner som er.